Arne og jeg har fått oss ordentlig bil, og nå, Arne, blir det bilturer? Ja, nå blir det bilturer. Trøndelagen nå, og Møre og Romsdal. Vi skal reise fra Stjørdal, forbi Selbu, Stugudalen, ja, og enda på Røros. Oi, fra bulldozeren. Er det bulldozerlaget ditt? Nei, det er ikke lesa bulldozerlag, men det var en fin... Selbu har mye å by på. Ingenting er som å stoppe en plass der det er god ost. Dette er altså en stopp som Arne har bedt om, da. Ja, ja. Og Selbu Blån er en av dem som står på bordet mitt, da. Blåmuggmiljøet i Norge er lite. Lite, men godt. Ja. Det er tre kjente ting for Selbu. Ja. Osten, ja. Votten, ja. Og Grete Ingeborg Nykkelmål. Ja. Det er statue til hun her, eller? Det er statue av hun her i bygda, ikke det? Nei. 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 Ikke enda. Ikke enda. Det er jo viktig når på biltur å ta feriebilder. Ikke sant? Og våre feriebilder tror jeg blir mye ost og mat og sånn. Ja. Der er alle sammen. Ta-da! Selbu bakeren her har de sikkert gode bakevarer også. Jeg har hørt at det er smultringene som er gode, ikke det? Det er sikkert gode, godt mye her, men... Ta en påse med 10. Ja, 10 for 65, det er jo 5 kroner rabatt, da. Hva kjennetekner en god smultring? Ja, det er hold inn. Den er rund, og det er hold inn. Vår venn Niklas Dyrhaug, den eneste med foreløpig kjenner fra Tydalen. Hva kan folk oppleve når de skal til Tydalen, da? Der kan du oppleve Trøndelags fineste natur. Mye fjell, fiskevatn. Fiskevatn, ja. Fiskevatn er mye til. Men familien din har jo drevet med reiseliv der oppe i 50 år. Ja, bestfaren min var den første som importerte islandshest til Norge og flyttet opp i Tydalen og offensiv sånn, og begynte med guida ukesturer på hest, da. Så det er jo en kjempe måte å se fjellet på, da. Hvordan var du med i familiebedriften, da? Nei, jeg var jo med siden jeg var liten, da. Var vel med på min første ukestur, tenker jeg, når jeg var rundt 7-8 år, da. Men grunnlaget, da, for langrennskarrieren din, det er oppveksten i Tydalen, da? Det er oppveksten i Tydalen, ja. Det er faktisk far til Niklas vi skal møte han. Dyrhaug, eller Ole, som du blir kallet. Du er jo far til Niklas. Og vi er i Stugudalen, Ole, og du må jo fortelle oss litt. Hva slags plass er det med på? Ja, Stugudalen er jo en typisk fjellbygd som da er øverst i Nedalsføret. Og her er det i grein her som er på 70 innbyggere. Men det er over 1400 hytter som er, så det er jo en av hovednæringene. Det er jo hytte og hyttebruket. Vår sesong er fra den 20. juni, og jeg tror at det skal gå i orden, at vi kan komme oss ut på tur da. Vi har noen forskjellige lengder på turene, fra 1, 2 og 3 dogger. Og så har vi også lengre turer av ukesturene. Der er det stort sett utlendinger som er med. Hvis du vil være med på en lengre tur, så overnatter vi på turisthytta. Der er det treretters middag, og dusj og bastu, så vi har det bra. Dette er jo den gamle urnorske hesten. Ja. Som kom fra Vestlandet når de første islendingene flyttet over. De er jo ikke så små likevel, Ole. Jeg tror det blir ferie i Sylandet etter sommeren, jeg. Ja, liksom, har du noen sånn gode minner om bilferie? Nei. Har du ikke det? Jeg hadde ikke bil hjemme, vet du. Hadde ikke bil? Nei. Hvor gammel var du når du fikk bil først? 18 år, da var jeg 18 år. Da var førerkort, men det var bil, vet du. Ja, men familien dro ikke på biltur? Nei. Ja, altså, jeg har jo minnet om biltur. Det var onkel og tante som var budeie opp mot Sognefjell. Og så en slekting med lastebil, så da var det høye karma på den lastebilen. Og så kjørte oss, så ingen så. Og så satt oss der opp i et par familiefreste 6-7 mil på søndagstur. Oppe i lastebilen. Ja, det var fint.
Nå er vi i Tydalen, og Tor Heyerdahl junior, her er det Kon-Tiki-utstilling. Dette er vel omtrent så langt fra Stillehavet som vi nesten kan komme. Hvorfor er det Kon-Tiki-utstilling her? Den sommeren da min far fullførte Kon-Tiki-boken, det siste året mine foreldre var gift, da bodde vi her. Tor, han var jo her da, og før han dro på Kon-Tiki. I aller høyeste grad, og han var en ivrig skiløper. Og en pioner når det gjaldt å ligge ute i iglo og snøhuler og sånt nå, som regel alene, og var vel bevandret i Sylene, som er den imponerende fjellkjeden som vi har i grensetraktene. Så han hadde et varmt hjerte for Tydal og området her omkring. Hele området rundt Stugusjøen her og fjellkjeden, helt unikt. Og vi bor i et vakkert land, men dette er en perle. Og dette ligger klart for å oppdages for folk som ikke har vært her før. Hvem er det som har hørt om Tydal? Ja, mange har hørt om Tydal, men ikke alle har vært der. Nei. Norske turistforening, eller Trondheim turistforening som heter her i området, de startet hyttetrafikk allerede på slutten av 1800-tallet, og gikk med en pilgrimann, går rett forbi det her hotellet, og gjennom Skalera og inn til Sverige. Det er pilgrimslea fra Midt-Sverige, og den går ned til Nidaros, eller Trondheim nå. Ja, ja. Er det mange som går den nå? Ja, det begynner å bli bra. Det tatt seg opp, den pilgrimsvandringen har jeg gjort. Jeg tok med meg kjæring og ungene til Tydalen, så, og ungene har skapt seg et liv her, de har gifta seg, har jo fått barnebarn, så nå er også barnebarnet vi har serveret i kveld nå. Beste lokale matprodukter du har da? Ja. Altså gjennom året, det beste? Ja, det vi selger mest av er utrolig, det er saltkjøtt og stappe og meråkremor. Det er antall tallerkener. Men ellers så selger vi mye rein, og vi har mye ørret og røye. Ja. Rein da? Rein, det kommer fra, det går jo her i området, det er jo ca. 12 000 rein som går i fjellene her. Ja. Og de slaktes på Stensås eller på Røros, på Brekken. Ja. Og vi kjøper råvarene derfra. Ja. Ja, de kjenner det er så mye bra folk rundt omkring, og nå må vi bruke dem, spesielt i år. Vår endestasjon er vakre Røros, som har mye å by bilturister. Det er så godt med å komme til Røros, og hver gang jeg kommer her, så lurer jeg hvordan er pjaltene i år. Hei, hei. To pjalt til å ta med. Å ha pjalt på Røros, det er sant. Den beste pjalten er på Trygstad, hvis du er i tvil. Kaffe og pjalt, da er turen i boks. Se her. Rørosmat er et helt spesielt samarbeid, og jeg vet ikke hvorfor de har fått det til, men det er ofte det lønner seg samarbeidet. Det er ost. Det er også mye, vet du. Det er kjøttprodukt. Andre typer kjøttprodukt, det er gris. Ja, ja. Det er meierost. Røye. Ja, ja. Og sjørost, og meieriprodukt, og smør, og nei, det er jo fenomenalt. Rømmen er god. Ja. Ikke mange plasser som har så stor variasjon. Nei, det er ikke det. Jeg skulle jo ønske at i regionen jeg kommer fra, så er det en del bra. Men når en fest sitter samlet slik, da blir det så tullebra. Ja. Det er jo en grunn til å reise til Røros, bare på grunn av maten. Mm. Skal jeg kjøre til her nå? Ja, ja, ja. Det synes jeg. Ja?